Altså, når jeg kom til Al-Hol, så ser jeg mennesker fra alle mulige slags land som har det vondt. Altså, de har vært gjennom et helvete i en krig. Jeg tenker det å være barn i en flyktningeleir er en ekstrem situasjon. Altså, jeg ser barn er uskyldige, ofre av en krig. Barn kan ikke stå til ansvar for de valgene som foreldrene har tatt. Altså, det største inntrykket er når du går ut av bilen, og når du kommer til leiren, så er det ganske mange mennesker som kommer mot deg, som gjerne vil snakke med deg. Fordi at du har det emblemet på deg, som er Det internasjonale Røde Kors. Og da er det første de spør om da, er om du vet noe om familien deres. Om du har informasjon om hvor enten mannen er eller barna er. Om du kan hjelpe de å komme i kontakt med familien sin. Altså, i dag så vet vi det at det ligger opp til flere tusen inne i campen som ikke har fått hjelp til kirurgisk hjelp. Når jeg sier kirurgisk hjelp, så er det for eksempel skade fra en krig. Hvor du har kanskje fortsatt en pistolkule inni kroppen din. Du har fortsatt store åpne sår. Og grunnen til at de ikke har fått den helsehjelpen som de trenger, er for at det er ikke tilgang til det.